skrive Simon og Sverus. Så det ble S-I-M-E-N O-G, altså Simon og S-V-E-R-R-E. Ja! Ja! Okay. Jeg satt bare der i en halvtime. Den var jeg. Like hvis det var nødvendig, for de mener ikke jeg. Men abonner og like, fordi det tok seg veldig lang tid, og så har jeg også sin egen tegning. Ja, jeg skal gå ut og hente den. Ja. Eller Simon. Ja, vent, jeg er ikke ferdig med å tegne den. Så i neste klipp så viser vi begge sin, og så skal dere rangere hvem som er best, og så skal dere skrive hvem som er best i Sarah Walker. Piu-piu. Hva kjennes du? Hvem er best? Ingen bryr seg om deg. Jeg skal fange deg en dag! Hvem synes dere var best? Var det min med denne trappa som går nedover? Og Sverre og en S, og jeg prøvde å lage PlayStation-kontroll. Ja, en PlayStation-kontroll. Og en fotball. Fotball, og så skulle jeg lage en sykkel, men det fikk jeg ikke til. Og så skrev jeg Sverre der da, og så er det Simen sin. Simen og Sverus. Eller Simen og Sverre da. Men det var ment for Simen og Sverus, men han fikk ikke plass. Og det ble laget av Simen. Så, og den er laget av... Ingen, nå. Hvem synes dere var best? Den som dere synes var best... Den vinner. Den vinner, ja. Og taperen får lov... må... ha en stygg premie neste video. Ja. Så, men vi kan gjøre litt lettere for dere. Hvem synes dere var best? Liker dere Sverre sin best? Så kan dere like. Liker dere min best? Så kan dere abonnere. Og den som har fått flest abonnenter, hvis vi får flest abonnenter, eller jeg har en bedre enn. Flest likes, hva? Jeg har en bedre enn. Kommenter hvem dere synes var best i Sverre Walker-videoen. Jeg putter opp en her. Men du, Sverre? Den skal stå over Turtles-lampa min nå. Der, den videoen skal dere se på. Men hva med hvis kommentarfeltet er også vekk fra den? Nei. Er den ikke? Nei. Ok. Det kommer nå sånn 50 kommentarer på den på 10 sekunder. Hvis dere kan kommentere og sånt i den videoen, så må dere gå inn på den videoen. Den er på kanalen vår. Og så må dere skrive Simen eller Sverre. Ja. Den som får flest stemmer får velge tapepremien. Men dere kan også skrive tapepremie i kommentarfeltet. Ja, for hvis vi får over 5 likes... på denne videoen her, etter en uke, som kommer å være dagen da vi... Uke eller før? Uke eller før, ja. Så det kommer å være dagen da vi filmer tapervideoen. Det kan være alt fra løp rundt huset 50 ganger til ja, blir slått i skrittgrann, vi får se. Men tappepremien er en tappepremie. Men det ikke kommer sånn der, jeg håper at tak og putt henne i gift eller noe sånt. Det kan vi ikke. Da blir det ikke noen flere videoer. Så kommenter, og kommenter litt mer, og like, og abonner, og sjekk ut den videoen som er her, så dere kan kommentere. Ha det! Ripp.